Jeg har en gjest I dag. Tore. Hallo. Kjent fra podcast, du har kanskje helt kjent stemmen til... Rett og slett verdenskjent. Veldig lokalt. Han podcastmesteren vår på biblioteket. Stemmen hans nok kjent, men sånn ser altså podcast-ordet ut. Hva skal vi snakke om I dag, Tore? I dag skal vi vel snakke om Star Wars. Vi skal snakke om Star Wars, som 40 år. 40 år. Vokste du opp med Star Wars? Vet du, det gjorde jeg faktisk, men ikke fordi jeg så det selv. Alle de kule kidsa, da jeg vokste opp på slutten av 80-tallet, hadde Star Wars actionfigurer. Og dem fikk jeg ikke lov å leke med. Nei. Fordi det var forbeholdt de som tilhørte min brors generasjon. Så fingrene og fatet. Mm. Jeg hadde en Han Solo-figur faktisk, som jeg fant på loppemarked. Du hadde det? Ja, jeg hadde det. Men den var jo fint å bruke da, og så visste jeg ikke at det var Han Solo heller for lenge etterpå. Men jeg hadde den. Ja. Det mer enn du hadde. Det helt sant. Star Wars episode 4, A New Hope, eller Et Nytt Håp, som jeg tror den heter på norsk. 40 år, 23. mai 2017. Ja. Siden vi kom I 1977. Ja, ja. Se om jeg har ikke akkurat den filmen her, men den en del av denne trilogipakka her. Går det? Ja. Flere episoder på den her. Jeg husker vi så de på ungdomsskolen, men jeg hadde sett de før det. Når gikk du på ungdomsskolen? Det noen år siden. Begynnelsen av 2000-tallet. Ikke vel I 8. 9. og 10. Så da så vi. Men det var jo etter at de første, eller de, altså episode 1, 2 og 3 hadde kommet da. Så da var jo på en måte blitt aktuelle på nytt. Mm. Så det var på en måte andre bølge. Ja, ja. Det episode 1, 2 og 3 generasjonen, egentlig. Som noen ikke vil verifisere eksisterer. Vi snakker ikke om det. Nei. Nei, vi snakker ikke om det. Vi snakker om episode 4, 5 og 6, eller hovedsakelig 4, New Hope. Med han fyren der. Jeg husker faktisk da jeg var liten, og på TV-en så begynte en sånn science fiction-film tydeligvis da. For det ble åpnet med et sånt romskip som kom over skjermen, og så var det noe masse heftig skyting og musikk og sånn. Og så var det bilder fra en korridor hvor det var noen folk med noen merkelige hatter som stod liksom forberedt seg på at nå skal det komme noe guffent inn den døra som nå lukket, og... en eksplosjon, og så kommer det masse skyting, og så kommer det en sånn skummel svartkledd figur da, I den der hjelmen går inn I en korridor og så utrolig skummel og fæl ut og så fikk jeg ikke se noe mer frem mot I seng og det her var en skummel film for så liten var jeg da det liksom mitt første minne fra Star Wars og det forbandte jeg med de kule figurerne som nabogutten som lekte med broren min hadde på rommet sitt, og det var veldig kule leker som jeg ikke fikk lov til å leke med, og det. Siden da så har jeg hatt litt, sånn, litt fascinasjon da, for Star Wars, kan du si. Vader jo en av Tines absolutt mest kjente bad guys, og ondeste bad guys, med, som også en veldig kompleks karakter. Som slemminga I film eller I bøker, altså slemminga generelt jo gjerne komplekse. Ja, men jeg tror det var den første bad guyen som jeg var borte I, som faktisk var så kompleks, at han hadde to sider. Mm. Og du kunne etter hvert, altså når du så episode 1, 2 og 3, så kunne du også skjønne litt hvorfor han var så kompleks. Det var ikke som smurfene hvor Gargamel bare slem. Ja. Fordi han slem. Ja. En fun fact, første gang jeg var I Kristiansand utenfor dyreparken eller sentrum, så kjørte jeg forbi arkivet I Kristiansand. Og det var på kveldstid, og det er en statue foran arkivet som blir opplyst. Han jeg kjørte sammen med, han kommenterte at, se, den skyen her ser ut som Darth Vader. Mm. Jeg lærte jo senere da at det ikke Darth Vader, men grunnen til at det en kobling mellom de to, for de som ikke vet det, at vedkommende har en hjelm på seg fra en tysk militærhjelm fra 2. verdenskrig. Og hjelmene I Star Wars basert på de tyske hjelmene fra 2. verdenskrig. Mm. Så det var en connection der. Så det rett og slett en fasong som vi ment å skulle forbinde med noe skummelt I utgangspunktet før vi vet hva det snakker om. Ja, og veldig mye av Star Wars jo faktisk tatt fra 2. verdenskrig, faktisk. Mm. En annen ting som litt spennende med Star Wars at det jo kategorisert som science fiction, men det jo egentlig litt sånn I skjæringspunktet mellom det du kan kalle science fiction og fantasy, for det har elementer på en måte fra begge. Du har det litt sånn eventyrlignende opplegget, måten karakterene oppfører seg på. Altså det ligner litt på hvordan fantasy-fortellingen foregår, men det satt I en, det fortsatt satt I en fjern fortid da, I motsetning til science fiction som vi vant til foregår I fremtiden, men uansett I en rom,
setting det romfart og det liksom nye planeter og sånne ting. Så det på en måte en sånn, du kan si at det science fiction, men du kan slippe noe med å si at det en fantasy også. Jeg tror kanskje det har noe med Jedi-en å gjøre. Ja, det blir noe magisk der som ja, ikke kan forklares med noe teknologi. Mm. Jeg, jeg tror jeg alltid har vært veldig fascinert av The Force og Jedis, fordi de har en slags sånn middelalder-sjung over seg, altså de koppene de har på seg, også det at de liksom skal meditere, og så de er litt sånn en kombinasjon av samuraier og ninjaer og buddhistiske munker. Ja. En sånn sær kombinasjon, en fantastisk kombinasjon. Hvis de gjør det riktig, så kan de slippe noe med hva som helst. Så de diplomater, men de kan også være livsfarlige hvis de går over til the dark side. Sjekk skjorta jeg har på meg. Se der, altså. Se der, ja. Jeg kleder meg for anledningen. Jeg har på meg Star Wars-bokser. Har Star Wars preget deg på noe vis? Hadde livet vært annerledes uten Star Wars? Ja, det har sikkert ødelagt meg på et eller annet plan, vil jeg tro. Livet hadde nok vært litt fattig. Uten. Jeg tror kanskje ikke hadde likt science fiction i det hele tatt, hvis ikke det hadde vært for Star Wars. Det såpass? Ja, jeg tror faktisk. Men er det fordi at det ikke er sånn, det er ikke hardcore science fiction? Det ikke, altså, hvis du skulle sammenligne det med for eksempel Star Trek, da, den spesielle tv-serien, som er veldig liksom, utgir seg i hvert fall for å være veldig vitenskapelig og nøyaktig og sånn. Ja, så Star Trek for min del har alle de ting jeg ikke liker med science fiction. Som jeg? Nei, ja, det, jeg synes ikke karakterene har samme dybde. Jeg synes det er alt for mye teknologisk. Altså, jeg synes det er mer, jeg synes Star Wars er mer ekte. Altså det at ting går fremover i tid, men samtidig enkelte ting går bakover. Sånn som du får skitt på deg, og det, du har kastesystem, og du har noen som er rike og noen som er fattige, og landsbyer hvor folk nesten ikke har teknologi, må fikse ting selv, i hvert fall episode 4, hvor Luke må liksom fikse ting, og han må selge ting, han har ikke råd til nytt utstyr og sånn. Altså, det virker veldig ekte. Ja, hvor teknologi ikke er noe som alle bare har. Det må du fikse hvis du har råd til det, så er det flott, men hvis ikke, ja. Og det synes romskimen med Millennium Falcon. Så det fikses stadig vekk, fordi at det er jo ikke perfekt, og de må kjøpe deler til det, og de må fylle bensin og ditt og datt. Og det er liksom den kjæra du må sparke i gang. Ja. Mm. Så det er det som gjør Star Wars for meg, tror jeg. Mm. De første science fiction-tingene, og en av de få jeg liker overhovedet, som jeg fortsatt liker. Jeg er veldig sær på science fiction. Kan du komme på en annen science fiction som du faktisk liker? Enten litterær eller film, eller hva som helst, tenker jeg. Enders Spill. Enders Spill, ja. En av de få. Men sammenlignet Star Wars med en annen science fiction, så vil jeg kanskje ha sammenlignet det med Dune. Som for så vidt også finnes det i et sånt grenseland mellom science fiction og fantasy. Det er en fremtidssetting. Det er veldig masse teknologi, men samtidig så har du det her åndelige, mystiske, og som virker litt gammeldags, eller det virker middelaldersk på en eller annen måte, eller sånn som du kan slippe unna med Call of Fantasy igjen. Da. Selv om det er selvfølgelig en bokserie, og filmen kanskje ikke kan dømmes på samme måte, men ja, det er for min dag. Jeg har dessverre ikke noe forhold til Dune, hverken boka eller film sammen, men det har vært mye bra om det. Den neste boka, den er rett og slett, jeg vil si, på nivå med Ringnes Herre. Den er liksom en sånn som, hvis du leser den i riktig alder, ja. Så er den, wow! Det her var dritbra! Og hvis du leser den i feil alder, så er det kanskje, ja, det her var ganske bra. Så du vil kanskje si sånn at det er ganske bra. Er det noe, tror du, verden generelt hadde vært annerledes uten Star Wars? Er det noe som er preget av kommende generasjoner? Ja, altså Star Wars er vel en av de to filmene, i alle fall den første Star Wars-filmen. Jeg er jo sammen med High Summer, den filmen som sørger for at vi nå ser film på sommeren. På kino. Ja. Summer Blockbuster er liksom en sånn, altså det kommer en stor, eller flere da, store filmer på kino på sommeren. Det var jo lavsesong før slutten av 70-tallet. Mm. Og hovedsakelig de to filmene gjør at folk strømmer til kinosalen. Ungdom spesielt. Sommerferie, kan gjøre hva du vil, dra på kino og se film tre ganger i uka, ikke sant? Det var et marked som på en måte ikke var utnyttet, og det ble utnyttet. Nå er jo det en sånn svær greie at du skal se en film på sommeren også. Det virker jo litt sånn ulogisk, da. Fint vær ut i sola og inn på et mørkt rom.
for å se film, men vi gjør det jo. En annen ting som Star Wars har bidratt med er jo det her med merchandising. Hvor George Lucas var veldig tidlig ut med å si at det her er min historie, jeg skal lage film av det. Og jeg vil ha alle rettighetene til å lage alle mulige produkter jeg måtte finne for godt å lage. Det er bare mitt. Og selvfølgelig så sa jo de som bidro med pengestøtte til det her, ja, det her slår jo aldri an uansett, så det er bare å sette i gang det. Men George Lucas har vel tjent langt mer på actionfigurer og sengetøy og brus med Star Wars-figurer og klær og alt mulig. Han har tjent mer på det enn på selve filmen, som heller ikke har gjort det dårlig da. Så det, han har jo tjent litt på det, vil jeg tro. Det er jo det som er grunnlaget for at han er en rik mann i dag. Mm. Så utrolig mye spin-off-ting fordi det ble så populært. Ja. Jeg husker når jeg var liten så var det to serier på TV2. Mm. Heine filmting med Ewoks som på den Ewok-planeten. Og så var det en egen serie med C-3PO og R2-D2, hvor de bare vandret rundt og gjorde rare ting. Jeg kan ikke si at noen av de var spesielt bra, men jeg husker de. Det var kanskje mitt første møte med Star Wars, kanskje. Tegneserier, bøker, masse serier som fortsatt vises. De lages jo masse. Det var disse Star Wars Rebels, som hvis dere skal være veldig bra, som jeg ikke har sett. Ikke heller. Vi har ikke noen gode unnskyld for ikke å se det. Vi har det, vet du. Ja, vi har det. Altså, vi har ikke sett det, men du kan jo se det. Nå. Nå må jeg gjøre. Løp og lån. Og Clone Wars har jeg også hørt mye bra om. Og så må vi ikke glemme alle tingene som Lego har gjort med Star Wars. Utrolig mye festlig. Jeg har spilt en del Lego Star Wars sammen med nivåene mine. Veldig begeistret for det, altså. Og alle merchandisen som Lego har laget med Star Wars, ikke minst. Mm. Som finnes, som man kan få kjøpt. Og som George Lucas tjener litt penger på hver gang. Noen kjøper. Som redda Lego, egentlig. Noe av det som redda Lego fra å gå fullstendig konkurs. Mm. Var det så ille? Det var så ille. Så føler jeg også at det er et sånt generasjonsskille, men før og etter Star Wars. Så popkultur tror jeg aldri ble helt det samme etter Star Wars. Nei. Så de som vokste opp med Star Wars på den ene eller andre måten, enten sånn som meg som har vokst opp med episode 1, 2, 3, eller de som vokste opp med de originale, skiller oss ut fra mengden veldig fort på den ene eller andre måten. For vi sviterer de, eller fordi vi refererer til de, eller fordi det preger oss på en eller annen måte. Det er litt som Monty Python, ikke sant? Du kan si en setning eller en kjent catchphrase fra en sketch, og så ser du hvordan den andre reagerer. Hvis du får gehør, så vet du at du skjønte. Toroen. Boom. En av de største popkulturelle fenomenene i moderne tid. Moderne tid. Mm. Happy bursdag, Star Wars. Gratulerer med dagen. Wee! May the force be with you! Fem og seks. Hvorfor var det så gøy? Kjempegøy! Episode 5 og 6! Du vet, jeg gleder meg sånn til å lage bloopers på den her. Det skal jeg. Vi går i bane. Det er mange som er sola på hele tiden. Du vil ha sola. Der får du ikke ordentlig til i dag. Jeg får ikke med grimasse. Du må jo lage en artig grimasse. Det er ikke en smil. Enn det ser ut som du smiler. Eller hva? Bra. Tribut. Og teorier.